morgen, ja. Jeg vil egentlig ha lyst til å lage en video om mine nåværende piercinger og mine fremtidige planer. I hvert fall, de jeg har nå, det er 4 hull i øret. Ja, det er også piercinger. Og her. Og her er det også en utvidelse. Da kan jeg ta den ut og vise. Det er sånn. Den er dritkul. Det er klart glassvås og svart. Jeg vet ikke hvor mange millimeter den er. Det ser ut som det er 2 millimeter. Det er i hvert fall ikke 3. Men det er i hvert fall ikke mindre. Kanskje det er 3. I hvert fall. Jeg har det. Og så har jeg den nese som jeg har hatt siden jeg var gammel, ja. Siden jeg var 14. Og så de nederste som ikke er noe nå, de har jeg hatt siden jeg var 6-7. De 2 over her har jeg hatt siden jeg var 14. Den øverste her, samt de 3 nye der, de tok jeg selv for 2 måneder siden, pluss også smiley piercingen min. Så, den er kul. Ja, den tok jeg selv. Det er ikke lov egentlig. For 2-3 uker siden. Og jeg spurte faktisk en piercing-dame om det så ut som var litt grodd ordentlig, og bare, ja, hva er det? Og hun sa, ja, ta den her, og bare, ja, da hadde du flaks. Jeg er dyktig. I hvert fall, når den ene i klassen oppdaget den, fordi jeg har ikke lov å ha den da. Så derfor pleier jeg å bruke sånn barbell, som jeg har med sånn der, som ikke syns. Men i hvert fall da, så han bare, hva er det? Det er ekkel. Jeg bare, jeg vet. Så, men i hvert fall, jeg elsker den, fordi det er så søt når jeg smiler, det er sånn Så med den så i smiling jeg faktisk mer. Ok, mine planer for fremtiden med piercinger, som i hvert fall så lenge alderen tillater det. Jeg skal da få utvide oppover her. Her vil jeg ha 16, så de nederste oppover bare 3 da, sånn til å være litt. For jeg har en til her, som nese, jeg vil ha septum, interbites, en sånn normal der. Og så vil jeg ha i tunga og bridge. Så vil jeg ha 2 i navlen på ned, sånn fordi jeg kan. Jeg mener, ja, men normalt er jo det penest på sånne så tynne mennesker. Fuck the system. Fuck it. Så vil jeg også ha en industrial da. Jeg vet ikke om øret mitt kan ha det. Og så vil jeg ha flere oppover, fordi jeg kan. Så vil jeg også ha sånn skin diver der. Sånn. Fordi jeg kan. Sikkert noen andre også, men det vet jeg ikke enda. Men det finner jeg ut av. Ja, jeg ser retardert ut. Og ja, jeg sover på gjesterommet, fordi mitt rom, rommet mitt er ikke isolert. Og i dag er datoen 2011. Oi. I hvert fall. Hva skjer nå? Klokka da blir 7. Unnskyld. Faen sa jeg nå. Jo, fordi rommet mitt er ikke isolert. Så ovnen min døde. Så jeg har ikke noe ovn og ikke noe isolering. Så det er nesten minus der inne. Jeg sover ikke der da. Og ellers med kjærlighet så går det må man holde med. På skolen går det ganske fint. Det liker jeg
Denne uka skal jeg være på bakeren hele uka. Jeg skal bake mye. Jeg liker å bake, skjønner dere. Så ja. Det var mitt interessante liv, som ikke er så interessant. Jo, jeg skal kanskje få meg kryss og esquisse. Oh my god. Ja, så det var det. Så snakkes vi sikkert. Eller sånt da. Å ja, du fikk ikke se det. En siste ting, Linn har kjøpt meg en datter. Den er helt rosa Yoshi, den er skikkelig søt. Jeg elsker den allerede. Og jeg får den i morgen. Jeg vil ha den nå. Ah! I want my daughter. Wait, vent da. Se på den. Den er søt. Søt. Jeg gleder meg.